så må man også ha tilsvarende krefter for å få det til. Og da må man spørre seg, som jeg sa innledningsvis, hvordan få til da, krefter som kan skape slike deformasjoner bare ved å se på vannmassene i Nordsjøen. Og etter min mening så er ikke det mulig. Her er det tilført energi. Her er det tilført andre typer krefter. Og selv om vi nå enkelte mener at man har hatt da en forankring som har gjort at ankerkjetingen har ligget og slitt i deleggen, så vet vi ut ifra vitneavhørene at ankerbelastningene, ankerne var avlastet. Ankerne på deleggen, de lå i le for vinden på ulykkeskvelden. Og spenningene i ankerkjetingene kan ha forårsaket noe rykk eller noe som skal tilsvare dette her. Det er helt, helt utelukket. Igjen, her har vi da en svær flere, og det som da er sannsynlig er at orienteringen til staget her på kaja er opp ned. Dette er mest trolig undersiden, og dette er oversiden. Slik at hvis man tenker seg en ladning som er plassert innvendig i staget, mot nedsiden, så vil den ladningen ligget an mot denne delen her. Slik at derfor kan vi si at hvis man tenker seg at vi mangler det materialet her da, så vil det være det materialet som direkte har vært i kontakt med selve ladningsområdet. Dette staget. Så etter min mening så er ikke dette noe uforklarlig. Alle deformasjonene her, alle skadene, selv spesielt disse skadene her da, hvor man har malingen som er bortslipt, og disse innkrøllede flatene, tyder jo på det som her skjedde. Når luften strømmer inn, en del av stålet har vært påvirket helt opp i 450-500 grader, og det som da ikke skyldes selve eksplosjonen, men som skyldes da friksjonsvarmen ved impulsjonen. Nei, altså det er på utsiden så er det dette at kan si kombinasjon av friksjonsvarme og selve friksjonen. Altså når malingen blir selvsagt da noe oppvarmet, men da blir det også mykere, og kan si at når da luften fortsetter å strømme, så blir denne malingen da slipt bort. På innsiden av staget, altså på innsiden av plata, hvor vi også har maling, så vil vi få et litt annet forfarende, for der vi angriper jo ikke luften. Men den temperaturen som nå brer seg gjennom stålet, den vil da selve bruddsonen også oppvarme malingen på innsiden. Så at den malingen på innsiden, den vil da bli noe nedbrutt, i hvert fall økket i bruddflaten. Denne type epoxy fra ca. 125-150 grader og oppover. Og når selve stålet har vært oppe i 450 grader Celsius, så er det nok til at selve nedbrytningsprosessen av malingen har startet, selv om den da ikke har blitt helt opprent. Andre tegn som ble observert, ikke på denne delen, for denne delen her, dette er bilder som i sin tid ble tatt av Statoil. Og i forbindelse med en undersøkelse de gjorde for kommisjonen, og som da foreligger en egen rapport. Men etter at plattformen ble snudd i 1983, så fikk man tillatelse av den daværende regjering til å skjære av den biten av dette staget som sto igjen på plattformen. Altså det firestussen som sto igjen på plattformen, den fikk man da tillatelse til å skjære av. Det vil si det var franskmennene som gjorde jobben. Og ved inspeksjonen av den bruddflaten, som egentlig da skal passe sammen med denne, men det ser man jo bare i litt større avstand fra selve bruddet. Og den forklaringen jeg kan gi på de boblene, er at de har blitt forårsaket som følge av strålingsvarmen fra selve eksplosjonen. Hvorfor er ikke de bildene der i rapporten? Hvorfor disse bildene ikke er i hovedrapporten, altså NOU 1981-11, det må jo nesten kommisjonen svare fra. For. Men, ja, jeg tror det at når kommisjonen i sin rapport skriver at årsaken skyldes tretthetsbrudd, og at dette med eksplosjon, det har man ikke hatt tid til å undersøke, så ville det jo være, etter min mening, kanskje ikke ønskelig å putte slike bilder inn i rapporten. Det er bevisst holdt uang. Man kan jo nesten lure på det. Og dette, når du først stiller spørsmålet, så er det klart at da kom vi inn på dette her som er skremmende, og det er klart det er en trussel for demokratiet. For uansett hvem som står bak en slik aksjon, hvem er det som har myndighet til å bestemme at dette skal ikke norske folk vite? Har folket gitt noen slik myndighet?
og i tilfelle hvem kan ta seg slik myndighet. Og jeg har... Ja, eller, vil jeg...